Forresten, jeg forteller én ting, fordi hvis man ikke likte den broa som jeg kjørte over akkurat nå, kanskje står jeg fremdeles. Så finnes det en annen mulighet også. Så, skal vi se her. Snudd litt rundt her, så det er gir og hva som står på det. Poenget mitt var å vise hvis man ikke liker broer, hva man kan gjøre da. Fordi det finnes alltid et alternativ til broer. Og det skal vi ta en liten kikk på. Fordi hvis man ikke liker broa, skal man kjøre her. Enkelt og greit. Men det som er litt kjipt er at man må lukke vinduer. Det blir litt rann varmt i bilen, men det får vi overleve. Sånn. Da skal vi se hva vi kan finne på hvis vi ikke skal kjøre bro. Her er et alternativ. Fordi rett der har den broa jeg kjørte over i sted. Det ser ikke helt bra ut. Så kan vi se her i stedet for. Klare? Da kjører vi. Det er ikke så mye vann her, jeg. Det var sånn passelig dypt. Så det finnes alltid mer enn en vei å kjøre i Afrika, og GPS-en er faktisk enig i at jeg kan kjøre her også. Så er det greit. Så, men, ser jeg meg selv der? Ja. Da skal jeg i hvert fall slutte å leke så mye, og så skal jeg kjøre det videre. Takk, just!